Med denne appen kan du finne lengden på en hel del forskjellige kabeltyper på en enkel måte. Det er spesielt nyttig for telekommunikasjonsmontører og elektrikere, så i stedet for å kjøpe svært dyre måleinstrumenter, kan man her bruke et svært rimelig måleinstrument som kan måle kapasitans i kombinasjon med denne appen. Velg type kabel og tast så inn målt verdi i Cable Length Finder, og du får lengden i meter med en gang. Ta et kapasitansmål i sentral, koblingskap eller veggkontakt, og finn nøyaktig ut hvor feil ligger. Man kan enkelt måle seg fram til bruddet og sjekke om linjen er koblet gjennom en eller flere koblingspunkt. Finn ut hvor mange meter du har igjen på en trommel. Den kan også brukes til å tolke målinger av ALT-tester av Telenor sine telekabler. Sammenlignet med reelt oppmålte kabellengder får man meget realistiske resultater med appen. Finn ut hvor lang linjen er, eller hvor bruddet ligger. Det kan måles mellom A og B-gren og AB-gren mot jord. Det vil også bli mulig å legge til din egen kabeltype som du vil måle på, og lagre den i appen. Et enkelt og meget rimelig kapasitans måleinstrument kan kjøpes på www.sotrateknikk.no.